Mitt liv faktisk bytt opp i tvei. Og sommar jeg utanfor, lykka fra varen og til da mistjer at som heste. Og jeg skriver ikke sommar. Samle krefter til vedren alt. Så fer jeg inn og horen atter og så framfor teltene og så bruker jeg alle vedren og skriver ut. Det fantastisk. Det kvørset liv faktisk. Det knøyskår. Ganske en introvert person som damer vel av min egna selskap og ta fer hofløye, gå av vantjer, av flikva vi. Jeg eiter Solrun Mikkelsen. Den nødgjeste vågen eiter en totter i silver, og hon en søvelig skaldsøva som gonger fyrir seg først i 1900-tallet og fram til 1916. Skriver han at hun alltid vært i hodtidsen av løyvene til ommunne som var faktisk nok så harsht. Ofta så fer jeg etter teimen som utanfor, de små løyvene som standa i syne av, som ikke sutja så godt, eller som forfordelt. Det alltid, utan jeg har også om det i ferien etter teimen. Elsker jeg skriver. Altså, husgåten, de i alle steder rundt om bak. Du kan bare hitje at tveimen folk som stand til tåsa. Hvordan imisk de og hvordan de agerer mot viskvaren øren, og så først og hver personer knapt. Jeg begynner på akkurat da jeg torsker kommer, og så sier vi selv at dette vil alt til leger, men til resten leger til dette bare stått litt. Og så kommer det til et avvis som sier, her kanskje akkurat som kan brukes. Og så les Jerry omgang til vana forstår. Jeg sier ikke for å skrive en skaldsøv, så begynner vi så i eit. Jeg skriver nekker huskott ned, og så teker søvann selv om styresvølen og for å stave meg.